Dette her har vi jobbet med siden 2007, så nå blir det spennende. Nå skal vi sette i gang den første store pumpen som vi har sett tidligere, og begynne å forflytte vannet. Så nå skal jeg gi beskjed til Victor fra ABC, som har levert en attraksjon, om å sette i gang pumpen. Victor, kan du starte pump? Yes, jeg tror. Yes! Her får vi vann i denne. Det er forsiktig. Det er jo positivt at man blir våt her da. Det er jo det som er det viktige, så nå ble vi litt våt på beina her. Men det er i hvert fall et positivt tegn på at vi har vann i denne. Og nå blir det bare å få tettet den siste lille lekkasjen vi har oppe i den lille dammen. Og så får vi vann i den også, så er det mye som peker riktig vei her. Bak oss har vi en demobåt som vi nå skal prøve å transportere opp på den første liften. Som skal gå opp til dette runde dreiskiva, som skal snu båten og skyve den baklengs nedover. Så nå skal vi flytte båten oppover for å se at den fungerer, og for å se at de sikkerhetssystemene som er i båten, at de fungerer. Thank you.